Hallo! Velkommen tilbake til jenter som går ut i skogen med støvletter på og leter etter jordbær. Shaggy snakker. Shaggy the baggy. Ja, men vi er tilbake til set button options, og vi skal... Set button options? Det står da oppe i hjørnet der. Ja. Det er titelen på videoen her, det. For det har ikke stått på de 8 andre. Nei, okay. Det skjer... 6 andre. 7. Så trykker sånn. Skal jeg... Du har nå ødelagt den fjerde veggen, Rasmus. The fourth wall. Ja. Successfully broken. Jeg synes vi skal ha... Jeg synes vi skal ha... Resten av episoden her. Jeg synes vi skal... Så må vi ha noe skikkelig... Jeg synes vi skal ha den blomsteren der. Jeg synes det er fint. Ja. Det er den røde. Vi må se gjennom, da. Sci-fi. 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 Wow! Det var space. Space, motherfucker, ass. Det der var space, ass. Skal vi gjøre noe mer med det? Oh! Damn! Oh. Og jeg trodde jeg hadde power of editing. Du editer real time. Shit. I'm like a DJ of editing. DJ Metrolf. Alright, sånn ble jeg nesten med på zonen nå. Så søkket du... Gjorde du noe annet enn det rundt? Nei. Nei, ok. Du puttet det bak det som det var. Ja, du trenger ikke ødelegge noe mer nå. Jeg kan ta så... Vi har brukt 2 minutter på det her nå, Rasmus. Jeg kan ta så fuck opp filtret. Og så kan jeg... Så kan jeg sette på en... Jeg går og leser Spider-Man til du er ferdig, altså. Skifte kontrollsetup og... Nei, greit. Jeg er ferdig. Er det da? Don't go! Hei, jeg er ennå. Du er det. Let's blow some shit. You just blew my mind. And the wall. Se frem, den veggen der har vært en kuk. Hadde ikke det vært gay? Du putt en bombe på tuppen av penis, og så skjedde at all penisen eksploderer utover gulvet. Obskur tysk sado pain tournament gay, da. Obskur tysk sado-gay. Hvis en jente eksploderer penisen din utover gulvet, er det gay da? Jeg skal bare si ja. Ok. Greit, da hører du hvor narrow-minded og ødelagt Rasmus er i hodet. Sånn, uansett hva for noen type sex jeg har, så er jeg gay. Ja, du ja. Åh, nei, hva er det jeg gjør? Jeg vil si... Du la det opp deg selv. No shit. Jeg går med en liten tur her, så får vi sitte her alene med fansen dine. Why? Jeg fikk lyst. Jeg skal se om jeg fikk lyst. Åh, men det blir så kleint. Det blir så kleint, jeg lover. Nå får jeg skikkelig jitters. Hva skal jeg si? Hva skal jeg gjøre? Jeg kan bare ikke si noen ting. Bare la det gå. Petter, du gjør jo ikke noe spesielt engang. Du bare... Jeg tok på meg en hatt og hentet Phoenix-ordenen. Hahaha. Han kødda ikke heller når han sa det der, ok? Han var og hentet en stupid-ass hatt. Og Phoenix-ordenen. Wow. Der må man jo ta bilder av, da. Gjør det etterpå. Sure. I mellom episoder. Skal jeg hente deg en brille? Jeg kan godt ha... Hæ? Skal jeg hente et par briller til meg, takk? Ja. Da blir jeg fin. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei.
Langt ifra. Hva skal jeg nå? Jeg tror jeg har på meg hatt en feil vei og bare så at det er klart. Det vet du ikke, ja. Jeg er ikke sikker. Nei, det er ikke så godt å si hvordan veien har man skal være. Vet du ikke hvor du skal? Nei. Nei, ikke jeg det. Da kan vi prøve å... Men bare sånn, by the way, det bildet som blir tatt i fremtiden, fær tilbake til fortiden og vises nå. Var ikke fint? Ikke spør meg. Ikke spør deg? Jeg vet ikke nå. Nei, det bildet dere, fansen våres faktisk. Fansen våres? Ja, og så nikker jeg på hodet. Ja, nei, det bildet de ser, har ikke vi tatt enda. Hvor mindblown er ikke det? Ikke så mindblown at vi må fortsette å snakke om det. Jeg synes vi må snakke om det i 2,5 minutter. Men du ser noe som ser ut med hatten på det, Rasmus. Var ikke jeg kjekk? You're a wizard, Harry. Altså. Så kom jeg på etterpå til å holde Fønix-orden min også. Harry Potter. Det tenkte jeg ikke. Du er en trollmann. Det er kanskje ikke lett å tro, men det er sant. Er du seriøs? Er du seriøs? Du heter Harry. Jeg heter Harry, ikke Petter. Åh, Harry, Jesus. Er du seriøs? Vi er så random. Men du, tryllestav og gnomer og... I can show you what my wand can do, if you know what I mean. Nei. Den er laget av tre, by the way. Faen, hvorfor kan jeg få springe greia da? Because I lost my penis at sea! And I... Vi trenger springe greia. Hvor får vi springe greia? Jeg husker ikke hvor springe greia er. Får du boots, eller får du sånn powder? Det er ikke på den der steinen du ser nede her, da. Nei... Ok. Ba-ba-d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 a-
Actual boots. For boots, ja. Ok. Faen, det må jeg bare huske hvorfor jeg får dem. Jeg tror jeg har fulgt med for lite til å huske det. Hvorfor følger jeg ikke med? Skal vi se... Skal jeg gå litt imens, hvis nei, du tenker? Nei, jeg kom inn på hvor det var hen, men jeg kom på at det ikke var der jeg tenkte å gå for å sjekke. Ok. Det er nå et steg i riktig retning da. Ja, siden vi har gått og sjekket det. Det er ikke jeg, kista opp der da. Eller den der. Kan jo være det, men jeg tror vi kommer oss inn dit. Er det en etasje? Jo! En etasje fuck, og... vi kommer sikkert inn dit. Det gjør vi sikkert. Fuck. Ja vel, beklager. Da går jeg dit. Kan ta en stund, men... Ja, men hvis du klarer det, så er det jo helt greit, da. Det er vanskelig å følge med, det skal bare sies oss. Spesielt når jeg har så mye annet å gjøre. Siden det er du som sitter og spiller, så må jeg prøve å finne på noe dumt å si, og så sier jeg jo bare dumme ting, og så er det jo bare dumt. Og så sitter jeg og føler meg så dum etterpå at det bare er dumt, og så blir jeg lei meg, og så hopper jeg ut av vinduet etterpå, og nå vet jeg hvor det her ender hen, så nå sier jeg bare ha det, og så stekker jeg av. Nei, jeg kan jo ikke det annet. Nå må du tenke et skjelpill eller noe sånt der, skis. Det begynner å bli for dumt her. Ta og stekk en skjelpill i ræva di. Skal vi se hvor chill det er å drite etterpå. Bare sånn kommer det en sånn. Nice, livet er greit nå, skis. Ligg på stranda med en pils og en dame under hver arm. Under hver arm. Og jeg hater når det vekster ut damer under armene, altså. Ja, faen. Siden, de vekster liksom ikke langt nok da, at du får dem litt skrittig uansett. Nei, det er bare så små, jævla japser, damene, vet du. Kortvokst. I forhold til oss nordmenn, i hvert fall. Kortvokst underarmsdame. Wow! Insta... Rasmus, vet du hva det der minner meg om? Nei.
smilet ditt sier at vi gjør det. Du vet hva det minner om. Docking? Swordfighting? Jeg vet, ja. For så vidt. Fuck det her, gå bort! Jousting. Det minner om jousting, hvis du vet hva det er. Nei. Lansefight. Sånn. Ok. Alright. Wait, kan du ikke the art of jousting? Nei. Det uttaler sikkert ikke helt sånn, men skriver sånn. Fuck. Nei, gå bort. Bombe. Fuck. Hjelp. Bombe. Du må drepe dem for å komme deg ut. Nei, jeg tror ikke det går. Men faen, hvor... Åh, nei, nei! Åh! Fuck. Rasmus, har vi gjort noe som helst annet enn å hente en dum hatt og hente Fønix-ordenen i episoden her? Sikkert ikke. Var det her da, eller? Der er det... Åh! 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 Unnskyld! Far. Bare kødd rundt. Det er denne sånn, sånn ja, hold opp. Sånn ja. Running boots. Takk. Jeg synes du fortjente en applaus. Ja, det er ingen andre som kommer til å gi meg det uansett, så. Kom igjen, folkens. Si en applaus. Kom igjen. Ja, sykt hyggelig. Du, kom igjen. Du, folkens. Folkens. Dere som, dere der hjem. Jeg vet... Dere, ja, dere, jeg ser deg, du, spesielt du, jeg vet du har jævlig lyst til å gi Rasmus en applaus nå, så sett i gang. Jeg tror jeg hører det. Langt der i bakgrunnen. Ja, det er det. Over internett. Hør på deg da, det er jo hysterisk for deg. Shit, jeg visste du var populær, men ikke hører her. Takk, folkens, takk. Ja, stopp nå da. Vi er ikke ferdige. Der ja, ok, sånn. Takk. Masse mer action. De jublet hardt da. Faen for en confidence boost. Det er noe skjer der. Det er jo drept folk i øst og vest og nord og sør. Og nordvest og nordøst og every fucking direction. Syd-nord og nord. og sydvest. Oh. Ja. Faen, hva det er for noe? Du vet hva en sydvest er? En sånn gul regnhatt. Åh, din... Nei... En sånn her hatt. Åh, smerte. Nei, at du gidder å edite din sånn. Gjør deg bare selv useless arbeid. Jeg aner ikke hvor lang tid det tar å putte inn en sånn hatt. Sikkert ikke lenge, men... Det tar maks 5 minutter hvis jeg er treig. Og jeg gjør det sikkert tungvint også. I og med at jeg ikke er så veldig flink til å redigere. Bare la den bounce. Bouncing tits. Shit, hvordan skal jeg komme ut av dere klemme her da? Spring når du har slått deg. Jeg hører. Oi. Okay. Fucking what? I don't even. Hvor mange episoder har vi brukt med temper her nå? Hæ? Hva blir det her? Det her blir episode... Den 7. skjønte jeg. 7. Vi er på episode 7. 7. Du vet at når vi er ferdige med episoden her nå, ja. Så har vi spilt like lenge som vi gjorde på hele Four Swords run vårt. Det er great. Nå får dere et innblikk i våres archives her. Jeg har Rasmus spilt gjennom Four Swords, originale Four Swords. Brukt 7 episoder på det, cirka. Og dessverre så følte jeg at enkelte av episoderne var litt døv. Ja, vi vet ikke mer om her enda, eller da. Nei, det gjør vi ikke da. Men, who the fuck cares? Dette skal ut. Ja, jeg får gjøre det. Men, exposed. Jeg merker nå allerede at vi er litt mer... litt mer i gang enn under Four Swords. For noen av Four Swords-episodene så var det nesten stilt i 2 minutter. Ja, det kan hende bedre det enn å beatboxe i 2 minutter. Fuck you!
Shit! Faen. Jeg må gi opp. Det går ikke. Motstanden er for sterk. Vent. Ok. Jeg kan ikke gi opp. Jo, Rasmus, du må gi opp. Vet du hvorfor? For det her er slutten. Slutten på alt. Det er slutt, Rasmus. Alt er over. Det er slutt. Det skjer ikke mer. Nei, det er slutt. Mellom oss. Det er over. Alt er over. Ja, jeg er så mye til å gå ut med deg hvis du har på deg hatten der nå lenger. Rasmus, jeg må ta av meg brillene, for det her er dead serious. Det er pissmørt. Er det? Hallo? Jo, hallo? Rasmus, du ser boka her. Shhh! Trying to talk! Hello? You want me to give you a blowjob? I'm very good. Only $5. Trust me, it's worth it. Okay? Very good, very good. Yes, I'll give you a blowjob right now. Close your eyes. Rasmus? That tastes salty! Rasmus? Rasmus? Yes? Du ser boka her. Skal fortelle deg en hemmelighet om boka her. What book? Wait. Den boka her. Oh, wait, Fønix-ordenen. Harry Potter. Og Fønix-ordenen. Ja, ser du den? Ok. Også, hello, Harry! Ja, men du. Can I give you a blowjob? Jeg skal si deg noe. Ja, men du. Du, se her. Hvis du snur boka her nå, så står det opp ned. Ingen. Ser du? Yes. Var ikke det mind-blowing også? Boka di er trygt. I have no problem with this. Nei. Det er fordi du er opp ned. I'm clever. Mai. Fuck, det ligner på en Mai. Nå ble du mind-blowing. Oh my god! Dette er en Mai. Før Mai. Kinda. Vart oppfunnet. Shit! Blowjob Mai. Tenkte jeg å få en blowjob av en Mai.